Kom sammen, selv da her. Fredag klokken 7:55 er det finale i Anno, som du kan se på NRK TV eller på nett. Og i forbindelse med finalen så har Riksarkivet en egen konkurranse om 1700-tallet. Og om du blir med, så har du muligheten til å vinne din egen slektsgranskning som går tilbake til 1721. Jeg mener, du må være med! Lykke til!